fucking Mace. Han kom bakfra. Gay ass n***. Out of my perspective. N***. Han går. Går fett så hårt nu ska jag. F***. Där går recording och f***. Jag är inte sant. Där, jag ska bara ta den uppe bara. Ja, ikke sant. Men da må jeg faen blokke alt. Det er ballista nå, den må jeg passe. Da må jeg gå og prøve å stjæle et kill fra noen bare for å få hoppe. NEI, SKUL! Er det mul? Åh, det går bra. Jeg måtte ta friendly perk. Det er et push. Fy, den har vært kjørst. Gå bare inn. Han her er min! Ja! Fuck you. Fuck you. Og fuck han her, spesifikt. Åh, han her, veldig, kom her. Der, nei, men det, der. Tredje, der. Pass på Lars, det kommer flere bak deg. Nei, men Lars bak deg. Bæh. Såklart en jævla friendly. Satan. This is a sick range på noe de våpner nå. Og begynne å flire opp til dem når de springer opp den. Det der var faen ikke du, det der var faktisk en enemy. Hvorfor er det sånn, hver gang jeg ser med en plass, så er det ingen der til venstre, så snur ryggen til venstre, så er det faen en som kommer bak meg og dreper meg. Det var fett å få bein ut. Åh, jeg elsker Bloodlust! Kom her! Åh, det var teamet. Å nei. Åh! Hvor er det Warlax? Hæ? Hvor kom du da? Ah! Yeah, they're moving.